Tørrbetong B20 er velegnet til mange ting, for eksempel til trapper. Her skal vi vise hvordan du støyper en trapp. Til jobben trenger du et blandekar, en mikser eller en tvangsblander, murerskei. Vannbehovet er 3,25 liter vann per 25 kilo sekk. Først setter du opp forskaling. Et tips er å smøre innsiden med formolje, så blir forskalingen lettere å ta av. Du fyller ca. 3 liter vann i karet og tilsetter en 25 kilo sekk med B20. Bland så med mikseren i 1,5 til 2 minutter til mørten har en jevn konsistens. Så tilsetter du resten av vannet og blander videre i 1,5 minutt, og da er mørten klar til bruk. For å redusere mengden betong kan du bruke isopor som jeg viser her, eller singel. Først fyller du i med en del ferdigblandet mørtel. Så er det tid for å legge armering på plass. Det er viktig. Etterpå fortsetter du med å fylle mørtel oppi forskalingen. Komprimer betongen sånn at den fyller hele forskalingen. Dunk litt i siden, så jevner det seg flott ut. Så fyller du trinn for trinn til hele trappa er fylt opp, og retter så av med et pussebrett. Forskalingen kan fjernes etter 1 til 2 døgn. Trappa er klar.